Jeg vet ikke om du har hørt, hørt på P3, så er det seksualopplysningsprogrammet Juntafil. Altså det er for disse her 15-åringene som ikke får pule. Jeg satt og hørte på det, så la merke til det. Det er bare en ting, det er samme svar uansett hva spørsmål som kommer inn. Det kommer inn masse spørsmål på SMS og e-mail, og folk ringer inn. Men det er alltid samme svar. Samme svar er hver gang. Ja, det er normalt. Jeg ser for meg, de tre sitter i studio, og så får de inn spørsmål, så er det sånn: ja, jente 14 lurer på om det er normalt at hun ikke har lyst til å suge kjæresten sin. Ja. Ja, det er normalt. Det er kjipt for han da, men normalt. Så har vi gutt 17 som lurer på om det er normalt at han tenner på andre gutter. Og... ja, det er normalt. Det er kjipt for han da, men det er normalt. Så er det sprek dame 48 som lurer på om det er normalt å pulle trær. Det er tydeligvis normalt. Og så helt på slutten av det showet, så var det en innringer. Så, ja, vi har en innringer på tråden, hvem snakker med? Ja, du har Jørgen her, du. Jeg bare lurer på en liten ting. Ja, spitt ut Jørgen. Ja, for når jeg var sånn 14-15, for sånn 12-13 år siden, og så pleide meg og mine kamerater, vi pleide å samle seg nede i kjelleren hos meg. Satt vi i ring sammen, og satt vi onanerte. Så bare lurte på om det var normalt. Og jeg bare, herregud! Så deilig var jo å stemme til Jørgen igjen. Tusen takk for meg!